Takk for sist, det vel lov å si, om det så et år siden jeg var her. Charles lurte på om vi skulle si noe om meg, men siden jeg har vært her da to ganger før, så sier vi ikke noe om meg. Så får vi heller spørre om det etterpå. Jeg kan i hvert fall si så mye da, at som Charles nevner, at jeg jobber nå med teknologi og er utdannet teknolog, så det kunne jo være naturlig å ta et tema som handler litt om teknologi. Og det skal vi gjøre, og det skal vi si litt grann om. Aller først må jeg bare si, det er jo helt vidunderlig å være frelst, når du kan sitte og kjenne på en sånn sang som Rune sang til oss nå i sted. Alt er gjort, alt er utført. Jesus har gjort mitt, og han har gjort alt. Det er jo det øverste og det herligste av alt, å bare være hos Jesus og høre han til. Og så er det spennende da, å lese i boka vår om det Gud har sagt om den tida vi lever i, og om fremtiden, og se disse mirakler og undre som skjer i hovedsak i Israel. Og nå sa Charles litt om den teknologiske utviklingen som skjer i Israel, og hadde Israel kunnet fortalt hvor alt er utviklet hen, og hvor de har hovedkontoret sitt hen, til alle de ting de holder på med, så hadde du sett mye mer enn det du egentlig ser. Her er altså israelske firmaer som jeg kjenner og som jeg snakker med, når jeg går på internett, så er det bare så vidt jeg greier å finne ut av at de faktisk hører til i Israel. For de vet at hvis noen kan spore produkter tilbake til Israel, så ligger de kanskje litt dårlig an. Og så har de amerikanske selskap og andre selskap som markedsfører produkter deres. Så hadde Israel virkelig kunnet vært åpen om alt de har å holde på med, så hadde du sett mye, mye mer. For det er mye mer enn det som du ser i den åpne pressen. Ok, teknologiske tegn på endetiden, eller teknologiske profetier, eller hva vi nå skal kalle det. Det blir kanskje ikke den helt store halleluja-stemningen her, mens vi leser om dette her, men det kan kanskje gi noen gode tanker og takknemlighet til Guds ord, som er sant, og en troverdighet som Guds ord gir oss, fordi han fremstiller ting lenge før det har skjedd. Og sånn er det jo med alle profetier. Når du ser de går i oppfyllelse, så er det takknemlighet til Gud og et tro på hans ord som blir styrket. Jeg har bare lyst til å begynne helt enkelt med noen sånne eksempel egentlig. Du vet, Bibelen er faktisk full av mye teknologi som ikke bare handler om fremtiden og tegn. Men det var altså en kar som heter Matthew Fontaine Maury, som var født borte i USA, i Virginia, og var født i 1806. Og på denne tiden så var det litt vanskelig å manøvrere og seile og forflytte seg på havet. Det er ikke så lenge siden altså, 1800-tallet. Han var en aktiv bibelleser, og han var en forsker, teknolog. Og så leste han noe i Bibelen. Jeg skal ta og lese et vers her fra Jesaja 43. Og vers 16 så står det: «Så sier Herren, han som gjorde vei i havet og sti i veldige vann.» Han gjorde vei i havet. Ok? Så denne her forskeren midt på 1800-tallet, han begynte på dette grunnlag å undersøke havet. Og så leste han også i Salme 8, vers 9,
om havets stier och havets vägar. Och Matthew Fontaine Maury, han är alltså far till det vi kallar för oceanografi eller havströmningar, hur du ska segla hen på havet, för att havet har sina vägar med vind och med ström som gör att du kommer lättare fram om du seglar langs en havväg. Så teknologi fortäller Bibeln oss om, och här var det alltså en forskare som fick tipset ifrån Guds ord, och han har alltså, du kan leta han upp, och här är flera föreläsningssalar och ting som är uppkallt efter Maury, som har skrivit böcker om, och han har också publicerat ett kart i 1842 om dessa här seglrutan och havrutan med sina vindrättningar och strömningar. Spännande. Och så förkynnar han i kapitel 1 och vers 6 och 7 fortäller oss om vindrättningen som snur och går ifrån norr till söder och nästan som du kan se för dig ett högtryck och ett lavtryck, slik du ser det på TV-kartet idag. Jobb, han säger ju det att jorden den är hängt på intet. Jobb alltså. Det är länge sedan det. Det är många tusen år sedan. Så säger Jobb att jorden är hängt på intet. En rund klode alltså som är hängt där och svever runt, säger Jobb. Jesus så förklarar oss att jorden är rund. Han säger ju det att någon ska bli hämtad och de ligger i sängen sig om natta mens andra är ute på åkern och sanker. Det gör de om dagen. Så han förklarar att här är det natt och dag på samma klode samtidigt. Så kunde vi kanske ha sagt lite grann om de resurser vi har i världen, som det kan virka som att Gud har delt ut någon resurser som akkurat passer, att vi snart går tom, så han må snart göra något. Hvis du läser artiklar om fosfor, för exempel, så är ju det en av de verkligt allvarliga tinga i världen som vi kommer till att gå tom för ganska snart. Och går vi tom för fosfor, så blir det inte mer kraftfor, och då blir det vanskligt att laga mat till hela världens befolkning. Helium är det också snart helt tomt. Och här är flera både metaller och gasser som är begränsat. Så det är spännande att se hur Gud har lagt upp detta här. Ett lite vers, vi ska egentligen ta för oss fem punkter idag. Men för vi börjar på de fem punkterna, en liten sån parentes kanske till. I Uppenbaringen 9:16 så läser vi om en här. Och det är alltså en stridsdyktig här på 200 miljoner människor. Och hvis du då säger att de är stridsdyktiga från de är 18 till de är 35 kanske, 38, så är det cirka 20% av befolkningen. Det betyder att efter att 2/3 av befolkningen är utrydda, som vi läser om i detta kapitlet, så ska det fortsatt vara nok människor igen på jorden till att 200 miljoner kan utgöra en här. Hvor tid blev vi så många människor på jorden? Bara tillbaka till 1900-talet så var det 1,5 miljard på denna kloden vår. Så det är någon sån här tips kanske du kan se att Gud har lagt in. Här är det utvecklingen, här är det medicin som håller människor friska. Här grejer vi att producera mat som gör att vi kan bli många på denna jorda. Någon sådana små teknologiska tips i Bibeln. Men när det gäller kanske de konkreta tinga och som handlar om speciellt tiden vi lever i idag och också tiden framöver,
så er det fem punkter jeg har lyst til å dele med dere. Og det første punktet, det er rett og slett televisjon eller TV, massemedia, produksjon av nyheter. Og her er et par steder i Bibelen som vi skal lese, så gir oss tips om at faktisk her er det noen sånne teknologier som må være på plass. Nå sier kanskje det at det må være på plass. Kanskje skal ta med det også til å begynne med. Det er jo en del ting i Bibelen, eller det er mange ting i Bibelen, som vi ikke kan forklare med teknologi. Altså, jeg kan ikke forklare at Jesus gikk på vannet med teknologi. Det er ingen teknologi som er utviklet for å forklare det. Og mange av disse ting som vi leser om i Bibelen, greier jo Gud fint å ordne på egen hånd. Uten noe hjelp fra oss mennesker, og uten noe hjelp fra vår teknologi. Altså, den tro har jeg på Gud. Men likevel så ser vi det at når Gud profeterer om landet sitt, om Israel, om politikk, om moral, de tingene som vi hører om her i denne helgen her, så er det jo nettopp ting som mennesker påvirker, som mennesker gjør. Det er kriger, det er land, det er Guds inngripen ofte, men gjennom mennesker, gjennom herskere, gjennom hærer og gjennom land. Så jeg tror nok at en del av de tingene som vi skal lese om, det er faktisk slik at her må teknologien utvikles sånn som han har blitt. Og Åpenbaringen 11 da, fra vers 8, så leser vi om de to vitnene inne i trengselstiden i Jerusalem. Vi skal ikke si noe om de to vitnene, men det står her, når de er drept, så står det at likene deres skal ligge på gaten i den store byen, den som i åndelig mening kalles Sodoma og Egypt, der hvor deres herre ble korsfestet, altså Jerusalem. I 3 dager og en halv ser mennesker fra alle folk, stammer og tungemål på likene deres. Ok? I 3 og en halv dag så ser alle mennesker fra alle folk, stammer og tungemål. Altså, dette her er jo skrevet sånn rundt år 100. Hvordan i alle dager kunne alle mennesker fra alle stammer og mål og tungemål se disse to vitnene i 3 og en halv dag? Det var ikke snakk om at de kunne reise dit for å se dem en gang ifra hele verden. Og ifra alle stammer og tungemål. Det er helt klart. Her må det på plass enten et voldsomt overnaturlig under fra Gud, hvor han samler alle mennesker i Jerusalem, som kanskje er en lite trolig forklaring på dette her. Den andre forklaringen, det må jo være at her er jo allerede fjernsynet på plass i Jerusalem. CNN, BBC, TV2, de er der alle sammen, de filmer. Og hele verden, alle stammer og tungemål, kan se i 3 og en halv dag, på disse to vitnene. I alle fall så ser det ut som at det er det som skjer. Og de som bor på jorden skal glede seg over dem og fryde seg, og de skal sende gaver til hverandre. Ok, så menneskene på jorda skal sende gaver til hverandre i løpet av 3 og en halv dag. Hvordan foregikk det i århundre? Å sende gaver til hverandre tok faktisk litt tid. Så her er det også indikasjoner på at ting går litt fortere i dag enn det gjorde i århundre. Så at Bibelen sier noe om muligheten vi i dag har til å se på sanntidsbilder fra hvor som helst i verden, Det tror jeg nok er nettopp det vi leser her. Og i Matteus kapittel 24 skal vi få med et lite tips til. Um,
For der står det nemlig i vers 15. Når dere da ser ødeleggelsens styggedom, som profeten Daniel har talt om, stå på det hellige sted, forstå det enhver som leser. Altså her er vi jo inne i den hendelsen at antikrist går inn og setter seg i tempelet. Og hvor stort er dette rommet der inne i tempelet som han skal sette seg på? Det er jammen ikke et kjempestort lokale med plass til mange mennesker. Men det står her altså at når dere da ser, så her er det noe som alle ser. Og da må de som er i Judea flykte opp i fjellene. Den som er på taket må ikke gå ned for å ta med seg noe i huset. Og den som er ute på marken må ikke vende hjem for å hente kappen sin. Hva er det som gjør at mennesker ute på åkeren og oppe på taket, på helt forskjellige plasser, kan se hva som skjer inne i tempelet i Jerusalem? Så samtidig at han sier du må ikke gå ned engang i huset ditt. Du må ikke gå hjem og hente ting, bare stikk til fjells. Jo, fordi at vi går jo med nyhetene i lomma, ikke sant? Vi går med nyhetene i lomma. Om du er ute på marken eller om du sitter oppe på taket, så ser du, nå går antikrist og setter seg i tempelet. Nå er det tide på å stikke. Samtidig. Jeg tror at det er sånne ting vi ser her, at faktisk mulighetene nå er til stede for å gjøre nettopp slike ting som Bibelen forklarer for oss. Så masse media og sanntidsbilder, det har vi fått. Så jeg har lyst til å si litt, som da blir punkt nummer to, om transport. Og da er det et vers i Daniel 12, og så skal vi til et par vers i Jesaja 60 etterpå. Og i Daniel 12, og vers 4, så står det, du Daniel, gjem disse ord og forsegl boken inntil endens tid. Mange skal fare omkring, og kunnskapen skal bli stor. Litt beklagelig at den nyeste oversettelsen av 88-oversettelsen ikke har fått dette helt med seg, hvordan dette skal oversettes, for der står det nemlig at de skal granske. De skal ikke fare omkring, men de skal granske. Og jeg har kikket litt på det ordet, og det er fortsatt uforståelig for meg hvordan de kunne falle ned på en sånn oversettelse. Det ordet her som handler om å reise omkring, hvis du leser King Jamesen, så er det brukt et begrep som handler om å reise mye, altså reise frem og tilbake i en stadig omreisende aktivitet. Og det hebraiske ordet, så langt som jeg leser det, jeg leser ikke flytende hebraisk, så jeg må støtte meg på andre, men så langt som jeg kan se, så det som det handler om her, det er altså reising til havs, frem og tilbake, over store distanser. Det er slik som disse ordene blir forklart. Så her er det antydning om at i denne tiden, denne siste tiden, så skal det skje noe med at menneskene begynner å reise mer. De reiser frem og tilbake. Og det er klart at du skal jo ikke tenke så veldig langt tilbake før å reise mye og langt og frem og tilbake var ganske så håpløst. Man kunne kanskje ta en Amerikatur eller en Kina-tur i løpet av livet, men det var jammen en lang og slitsom ferd. Vi skal ikke så langt tilbake før alt dette har endret seg. Og hvis vi da tar med Jesaja 60 også i det samme bildet, så blir det kanskje enda mer tydelig.
vers 4. Og det her handler jo om at Israel blir ført tilbake fra alle kanter. Løft dine øyne og se deg omkring. De samler seg alle sammen. De kommer til deg. Dine sønner skal komme fra det fjerne, og dine døtre skal bæres på armen. Så du må løfte dine øyne og se deg omkring, så får du se disse her som er på vei til Israel. Og går du da til vers 8, hvem er disse som kommer flyvende som skyer? Og hva er det Jesaja ser? Som duer til sine dueslag. Sannsynligvis veldig problematisk for Jesaja å skrive ned hva det er han ser i denne profetien, dersom det faktisk er fly på vei inn til Tel Aviv han ser i denne her profetien sin. Og her er altså mengder med mennesker. Bibelen beskriver jo som skyer med mennesker, ikke sant? Bortrykkelsen nå forteller oss at vi skal rykkes opp i skyer. Det betyr jo ikke at bortrykkelsen skjer i Bergen, der det er overskyet. Men det betyr at bortrykkelsen er altså mange mennesker. Som det blir skyet mennesker. Litt sånn denne beskrivelsen her også. Her er altså mengder med mennesker på vei tilbake til landet. Og de kommer altså som dua. Flyvende. Veldig spesielt. Så her er noen sånne innspill fra Bibelen på at her vil folk virkelig reise verden rundt. Og nå er det jo faktisk sånn at du reiser verden rundt. Det er 12 timer så er du i Shanghai, og 12 timer så er du hjemme igjen. Det er liksom ikke noe heft. Du kan reise hvor som helst. Det var punkt nummer 2, transport, og så er det punkt nummer 3, internett og sosiale medier. Det har jo egentlig ganske mye med masse media og televisjon og sånt, som vi sa til å begynne med. Men likevel en litt grann annen, litt grann mer kanskje. Så vi skal slå opp igjen i Daniel 12, der var vist det, i vers 4. Du, Daniel, gjem disse ord og forsegl boken inntil endens tid. Mange skal fare omkring, og kunnskapen skal bli stor. Kunnskapen skal bli stor. Betyr det at vi er smartere, vi som lever i 2018, enn de som levde for 500 år siden og 1000 år siden? Nei, det betyr det ikke. Smarte mennesker har det vært hele veien. Men det er klart det at når du kan bygge din kunnskap på allerede funnet kunnskap, så bringer det deg noen steg videre. Og så er det faktisk slik at når du går rundt med denne her mobiltelefonen i lomma, det er ikke sikkert du er like flink å taste som disse her som er 16, 17, 18 år. Men du kan spørre dem om hva som helst. Hva er lysets hastighet? Hva er hovedstaden i Uganda? Hvor lang tid tar det å reise til Trondheim til fots fra Lyngmo? Altså, det finnes ikke den ting. Jeg tror ikke det finnes den ting som de ikke skrever noe om. På internett, på sosiale medier, og du har det med deg i lomma. Skriv inn, og du har svaret på et øyeblikk. Det er noen som har sagt det at utrolig kjedelig med denne her internetten, for det at han tar jo livet av enhver god diskusjon. Det går jo ikke an å være uenig og sitte og diskutere lenger, for det er alltid en eller annen som finner frem mobiltelefonen, og så har han svaret på et øyeblikk, ikke sant? Så da går det jo ikke an å diskutere lenger. Men kunnskapen skal bli stor, og det er klart det at du har kunnskapen så lett liggende tilgjengelig, og her er mye falsk kunnskap også, så man må jo være påpasselig med det man holder på med, men likevel å finne svar på konkrete ting, kunnskapen ligger der.
veldig lett for hånd. Så at kunnskapen skal bli stor, det i alle fall sikkert. Og det teknologien som har hjulpet oss på mange måter for å gjøre kunnskapen så tilgjengelig som han for oss alle sammen. Det føyer seg også inn med sosiale medier at de tingene som vi leste om som skal skje og som enhver i hele verden kan se. Altså nå kan du filme og du kan filme med denne her mobiltelefonen hvor som helst du er. Du kan filme og overføre samtidig mens du filmer så hele verden kan se hva du filmer. Så mulighetene virkelig til stede for å gjøre de tingene som kanskje så helt håpløst ut på den tiden det ble skrevet. Men så det en annen ting jeg har lyst til å nevne under denne her teknologiske utviklingen som har med sosiale medier å gjøre. Skal vi se, i Åpenbaringen 13:7. Det skal ikke si så veldig mye om, for da kan det hende at de tar noe av det Gunstein har tenkt å si noe om, men i alle fall sånn, som politiker så har altså Antikrist en mulighet til å ha makt over hver stamme og hvert folk og hvert tungemål og hvert folkeslag. Hvor tid har det vært mulig i verdenshistorien å ha kontroll over hele kloden samtidig og kontakt ut til hvert eneste menneske på denne kloden? Det klart at internett og mobiltelefon, sosiale medier har gitt denne verdensherskeren et verktøy som gjør det mulig å være en verdenspolitiker og en verdensleder over hele kloden. Så jeg tror at her jo også et av de redskaper som må være på plass før han kan tre inn. Og de verktøyene altså på plass. Og så hadde jeg også lyst til å ta med 2. Timoteus brev. Kanskje du stusser litt når vi begynner å lese det. Men om du litt grann kjent med sosiale medier og internett, så forstår du at her foregår det mye. Og jeg synes at 2. Timoteus brev kapittel 3 forteller oss litt om det som foregår på internett, på sosiale medier. Men dette skal du vite, 2. Timoteus 3, at i de siste dager skal det komme vanskelige tider, eller meget ville tider. For menneskene skal da være egenkjærlige, pengekjære, skrytende, overmodige, spottende. Altså, for de som kjent i internettverden og med blogging og selvskryt og selvopphøyelse, og for ikke å snakke om alle de som skriver i kommentarfeltet med spott, og faktisk også en del som kaller seg for å være kristne, som går inn og så skriver ganske mye ufint på internett. Jeg synes egentlig de versene som vi leser her, det veldig beskrivende for mye av det som internett og sosiale medier har gitt oss i denne siste tid. Og de skal være ulydige mot foreldre, de skal være utakknemlige og uten aktelse for det hellige, uten naturlig kjærlighet, uforsonlige, baktalende, umåtelige, voldsomme, uten kjærlighet til det gode, svikefulle, oppfarende, oppblåste, slike som elsker sine lyster høyere enn Gud.
Og det er, altså internett kan jo brukes til så mye positivt. Vi kan virkelig vitne, vi kan virkelig dele god forkynnelse, bibeltima, evangelie, sang og musikk. Men jammen, drukna de gode tinga i mye av dette som foregår på sosiale medier. Som gjør at unge jenter er på jakt etter én ting. Og det er flest mulig likes, liker på sine bilder som de legger ut. Og får de ikke det, så er det noe galt med meg. Og så går det ut over selvbildet. På internett så bestiller mennesker overgrep på barn som de kan sitte og se på i sanntid. Ja, vi trenger ikke å grave mer i dette her. Hvis du er litt grann kjent med det som foregår på internett og sosiale medier, så må jeg bare si at 2. Timoteus 3 og vers 1-3. I de siste tider så skal menneskene bli meget ville. Det skal bli vanskelige tider. Det er spot on i denne teknologien. Sånn er det med synder. Altså, mange gode ting blir brukt feil. Mange flotte ting, gode oppfinnelser, gode gjerninger, gode ting som Gud har skapt, blir brukt feil. Så må vi gå til det som handler om pengene våre, og det er jo kanskje det som mange syns er veldig spennende. Her er det jo utrolig fort å bli spekulativ, da, og på en måte se antikrist rundt hvert et hjørne og hver en krok. Heldigvis så skal nå jeg rykkes bort før han begynner å styre for mye, da, men det er i alle fall greit å se at tingene som skal til, teknologien, den er på vei og er på plass. Kapittel 13 igjen i Johannes' åpenbaring, og vers 16. Der er det altså slik, ja, vi hoppet jo egentlig midt inn i en historie her, men jeg tror ikke vi leser noe mer. Det blir gitt til alle små og store, rike og fattige, altså vers 16 i Johannes åpenbaring 13. Rike og fattige, frie og treller, et merke i sin høyre hånd eller på sin panne. Og at ingen kan kjøpe eller selge uten den som har merket, dyrets navn eller tallet for dets navn. Så her er altså et eller annet redskap som skal gjøre denne verdensherskeren i stand til å styre all handel på kloden. Og det er jo jammen litt av en oppgave. Jeg må si det at jeg tror ikke det hjelper med en tatovering i panna, altså. Altså, du får ikke lov til å handle på butikken om du ikke har en tatovering i hånda eller i panna. Nei, jeg tror det hadde vært vanskelig for en verdenshersker å styre alle pengetransaksjoner bare ved hjelp av en tatovering. Jeg tror kanskje det må mer teknologi til. Dette her er merkeordet som er oversatt med merke her. Har egentlig sin rot ifra på gresk, ifra et, hva skal jeg si, ikke et eiendomsmerke, men en slags påle, stolpe som ble slått ned i jorda for å markere. Og siden jeg har litt grann med mikrochipper og sånt å gjøre i jobben, så vet jeg hvor lite og smått disse her tingene som vi holder på med kan bli, og at man omtrent som en liten påle kan sette det inn i kroppen. Og det har de begynt med også. Kanskje det er en måte han har tenkt å gjøre det på. Det er godt mulig, jeg vet ikke. Men
I alle fall så teknologien til stede for å begrense kjøp og salg. Teknologien til stede for å styre bankvesen og transaksjoner ved hjelp av en hersker. Og det klart at når dette ble skrevet altså, for et par tusen år siden, hvordan i alle dager kunne en ha full kontroll med all handel? Altså, det hadde jo blitt så mye svartebørs og handel under bordet hvis man ikke kunne kontrollere dette her teknologisk. Men når man har teknologien på plass, så kan man stoppe og man kan åpne for pengetransaksjoner. Ja, kapittel 14 også står det litt i vers 9. En annen engel, den tredje, fulgte etter dem og med høy røst, samme høy røst. Dersom noen tilber dyret og dets bilde og tar merke på sin panne eller sin hånd, da skal han også drikke av Guds vredes vin som er skjenket ublandet i hans harmes beger. Han skal pines med ild og svovel for de hellige englers og for lammets øyne. Så han har sagt at dette her er alvorlig, så det må være en ganske tydelig hendelse å ta dette her merket, ta imot det, og hva som følger med å ta merket, tror jeg også må være ganske tydelig. Så at det er en eller annen form for teknologi i bildet, det tror jeg nok gjerne at det er. Ok, så det var punkt nummer 4. Pengeoverføringer, kontantløst samfunn. Vi er koblet opp imot bank og et bankvesen som har full kontroll. Og om man da i tillegg kan få en betalingsterminal i hånda si, så er jo det kjempesmart, spør du meg. Sett fra en teknologisk ståsted, så er det jo kjempesmart. Da slipper vi at noen stjeler koden, eller noen stjeler kortet, eller at informasjon kommer på avveie. Men så er det kanskje ikke så kjempesmart likevel, av ganske mange andre årsaker. Vi har noen minutter igjen, og da hadde jeg tenkt å si litt grann om det som verden har gjort når det gjelder våpenproduksjon og den teknologien som kanskje det har vært investert mest penger i. Våpen og massedestruksjonsvåpen, egentlig. Der er det noen bibelvers jeg har lyst til at vi skal lese. Jeg tror vi begynner med Jeremia kapittel 50 og vers 9. Jeremia kapittel 50 og vers 9. Og der står det litt grann rart i min bibeloversettelse. Igjen så synes jeg at King James har en bedre oversettelse. Men jeg skal nevne det for dere. Her i vers 9 så står det: «Se, jeg vekker og fører opp mot Babel en skare av store folkeslag fra landet i nord. De skal stille seg opp mot byen og innta den. Deres piler kommer som fra en prøvet kjempe. Ingen vender tilbake med uforrettet sak.» Her er altså noen piler som blir brukt i krigen. Og disse pilene vender ikke tilbake med uforrettet sak. I King James-bibelen så står det ikke at det er piler fra en prøvet kjempe, men fra en mektig ekspert. Som en mektig ekspert altså er denne her pilen. Altså han kommer ikke fra et menneske som er en ekspert, men det beskrives som om selve pilen har ekspertise. Og denne pila skal ikke vende tilbake med uforrettet sak. Dersom den King James-oversettelsen er riktig, så tyder det i alle fall på at her beskrives et våpen som har teknologi til å styre seg selv, til å finne frem til målet, og treffe målet, og ikke komme tilbake igjen med uforrettet sak. Kanskje er her en liten... Et lite hint om den type våpen som blir utviklet. Vi skal ta et par vers fra Sefania.
Och så ska vi till, ska vi se, så ska vi till Sakarias efterpå. Sefania kapitel 1 och vers 14 och 15. När är Herrens dag, den store, den är när och kommer med stor hast. Hör, det är Herrens dag, full av angst skriker då kämpen. En vredens dag är den dagen, en dag med nöd och trängsel, en dag med omvältning och ödeläggelse, en dag med mörke och mulm, en dag med skyer och skodde. Varför ser profeten detta? När han ser in i Herrens dag så ser han en dag som är full av skya, mörke, skodde och mulm. Kanske ser han in i en krig, en förfärdlig dag där det blir brukt vapen som skapar stora skyar. Och de vapnen har vi väl kanske sett bilder av i alla fall, all och en var. Möjligt att vi här har en profeti som ger oss indikationer på atomvapen. Sakarias, noen vers fra Sakarias, kapitel 14 og vers 12. Det er jo egentlig grusomme ting å lese, men gir oss indikasjoner om hva fremtiden har i vente for denne verden. Og Herren skal la denne plage ramme alle de folk som har kjempet mot Jerusalem. Han skal la kjøtt det råtner på dem mens de står på sine fötter, och deras ögon skall råtna i sina hulor och tungen skall råtna i deras mun. Det hörs ut som en grusom måte att dö på. För de som beskriver en neutronbombe så är det nog lite annorledes än det vi tänker på till vanlig när vi tänker på en atombombe. En atombombe, det är en fissionsprocess, men en neutronbombe är en fusionsprocess, så lite förenklat sagt i alla fall. Men neutronbomben, den har som huvudformål att skapa mycket stråling, men inte en stor explosion. Så en neutronbombe är lite annorledes än det du tänker på som en vanlig atombombe. En neutronbombe, den angriper kött, människokött, dyrekött med strålning. Och det du läser här, det kan gott vara tatt rätt ut av det människa upplever när det blir utsatt för ett neutronbombeangrepp. Skrevet för 2,5 och väl så det 1000 år sedan. Ja, lite spännande syns nu i hvert fall i som håller lite på med sån teknologi och sånt. Kapitel 13 också kanske, vers 8 där. I hela landet, säger Herren, skall 2/3 utryddes och omkomma och bara 1/3 blir spart. Så det snackar om en sån våldsam utryddelse, och det kan vi läsa om flera platser också. Det alltså människor ska utryddas i hopetal. Och hur fick du det med pil och bue? Och svärd. Är det sant? Så de massan med människor som ska utryddas och drepas, tänker jag har en vittna om den teknologien som finnes på våpenfronten idag. Ja, i uppenbaringen kan vi också läsa om människor som skjuler sig. De prövar att skjule sig i fjällklippa, inte sant? Är det strålning kanske de prövar att skjule sig för?
Vi kan også lese om at de døde kroppene skal ligge, og mennesker skal reise forbi dem og ikke røre disse døde kroppene, før det kommer helt spesielle mennesker og plukker dem opp. Som også kan tyde på noe slags radioaktivt, kanskje. Kanskje, sier jeg, ikke sant? For det kan tyde på en del ting som jeg synes er litt spennende å lese, men her må man lese selv og leite og se. Kapittel 11, Johannes åpenbaring, og vers 18, og vi er straks ved slutten her. Hedningefolkene raste, men nå er din vrede kommet, tiden da de døde skal dømmes, og da du skal lønne dine tjenere, profetene og de hellige, og dem som frykter ditt navn, de små og de store. Og da skal du ødelegge dem som ødelegger jorden. Så det er noen altså som greier å ødelegge jorda, og det har vi nok slagkraft til å gjøre med atomvåpen i dag. Vi har nok slagkraft til å ødelegge menneskeheten og til å ødelegge jorda. Så det greier menneskeheten å få til. Så her er en del ting som, når du tenker over tidspunktet det ble skrevet på, så må det ha vært noen som klødde seg litt i hodet. Hvordan i alle dager skal vi utslette så mange mennesker? Hvordan i alle dager skal vi ødelegge jorda? Altså, de sprang rundt med hest og kjerre og spyd, og lanse og sverd, når dette ble skrevet. Så det er klart det at her har det skjedd noe med utviklingen og med teknologien som muliggjør mye av det som Gud har sagt på forhånd. Matteus 24 skal vi stoppe i. Det blir det siste vi leser fra Bibelen. Det har ikke vært så veldig mange halleluja under denne bibeltimen, så det får vi ta en annen gang. Matteus 24, vers 22. Dersom ikke de dager ble forkortet, da ville intet kjød bli frelst. Men for de utvalgtes skyld skal de dager bli forkortet. Kan det være at her raser en så voldsom krig? Og her er en sånn voldsom trengsel? At mennesker er i ferd med å bli utradert ifra jorda? Og så må Gud altså sette en fastsatt tid for at det ikke skal skje. Da ville intet kjød bli redda. Da ville alle gå med i krigen. Kanskje. Teknologien er i alle fall der til å gjøre slike ting. Så jeg er glad for det at vi som hører Jesus til, vi er på vei til noe helt annet enn en grusom fremtid. Så det er denne her dobbeltheten med å være frelst. Det er noe vi må bære med oss, folkens. Så det var nok den dobbeltheten Jesus kjente på. Alle disse som ikke vil. Og det er den dobbeltheten med å være fullkomment frelst, og døden for meg, det er bare en dør inn i en herlighet uten like. Og det neste som skal skje for meg som hører Jesus til, det er enten det, eller at han rykker meg opp i sky. Og så skal vi trøste hverandre med det. Fordi at fremtiden er mørk for denne verden. Men vi skal trøste hverandre med det, og det er det som jeg går og venter på. Men så er det denne dobbeltheten. Jeg kjenner så mange som skal oppleve noe helt annet. Og det er ikke så lett og så godt å leve i den slitasjen, egentlig, som det er. Jesus, jeg har lyst til å takke deg for ordet ditt. Jeg har lyst til å takke deg for at alt det du har sagt, det er sant. Fra perm til perm. Jesus, jeg har lyst til å ta ditt ord akkurat sånn som